Atlant. Nei, her skal man ikke kjøre så veldig fort, for at man skal jo se litt også. Koronen stiger opp. Så klart det er jo ned og leie båt, og de må dørge det. Men det var jo mye dårlig vær, da. Måtte du si det. Det hadde gått da, ikke?